muito grande. Oi, só que pena! Como é que é? Isso é nada, mano, vai lá. Thank you.
Peter Toxer. Vi får en Marcus Harris på tredje. Oi, oi. Et litt versteri på plata nå. Det mye rutine som står her, også noen unge talenter. Hans Einar Mørkhagen fra Elverum som 13 poeng. Jonas Bang. Tysberg, han har 15. Og Kato Sveen, han... Nei, Kato Sveen har 15. Oi, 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 oi! Så får vi en pause nå, da. Det stil...
så er det Vigdal I Halmeranda. Inn I Adelaide nå med Nilsen. Hvor kommer du ut da, Nilsen? Kommer du ut døde? Varm og god nå, tror jeg, etter å ha kjørt et par finalbrappen og Heimdahl. Nå starten godkjent, og det Heimdahl som har en kjempestart. Bra den fra Jørgen Mikkelsen. Det Øyen Stoner, Øyen rett I alternativen, og så tar med den. Amund Lillåsen på en tredje. Men det Gunn Heimdahl, han vant på et navn, og liker det helt I dagens avtale. Lillåsen der ligger godt på tredje der. Så det Kristian Lien. Ja, Øyen og Bjørn Sjøle. Og så det Amund Lillåsen I halvdelskåret. Jørgen Mikkelsen, Kristian Bitt, og Lillåsen da, øynene vikingene ditt der, og så har vi færkjørt fra med Lillåsen. Inn I abattiden over bort på Leibå, hvor kommer du til Leibå? Hvor kommer du til? Du kommer ut til Leibå. Thank you.
Berlin. Der Weiber könnte auch kein Haus nehmen. Jetzt sei denn meine Aufhörung so. Der Weiber sagt mir noch an, Gutschein. Und erst dann, wenn es mal ein Sempel sagt, na Jonas, da kommen wir, wir sind. Da kommen wir, wir sind da. Rechnen wir, da wir sind mehr. Fress du davon, das sei er. Und das da sehen Sie, da muss ich sagen, nicht mehr hören. Lass das auch gerne, gell? So falls ich das schicke, dann haben wir eh mit Sie sind. Zum Leben, dann kommen wir, dann fress du das Leben. Na ja, da. So, das ist der Leben. Spangen! Ja, Todesen, og det det. Også snart! Så går Todesen i nabotivet når jeg er ferdig med den. Han går en dag, Todesen, og gjør en lyre og skal ta til. Men se på Oslo! Se på hva skjer i Oslo! Her han kjøpt en tempo nå. Han ligger på lyre, så blir det spangen og finner de to tempoen, sier sin. Han går en lyre, skal ta nå. Hvor sier sin tempo nå? Kjørt seg helt innpå nå, Ossestad. Og velger spangen å gå inn. Spangen går inn der. Ja, det er Ossestad. Han vet at det nå har det beste å bære. Han satser alt han kan. Så kommer spangen da. Men kommer spangen da. Kan du si et til Ossestad? Si om sin Ossestad. Og så kan du si det sine passer. Spangen også. Og kjøsten går nå. Kjøsten går nå. Vi går til Jonas Bangen. Og se på Sivesen. Vi er kjempe, og det er ikke noe Volvo igjen. Det er cirka like lite Volvo som er